Sēžint man malnē baubas. Hūda? Es čestu. Allā es neietin makon, āni her, ni her jam kon tu deik. Sē? Āni her ekum pās. Kisin, ikisin pas starpīk. Sēsāšin me vadīt baušen, nātan. Ekum honga padrījonāt starpīk, kutum kan rauk ēsat. Og ligan, strata eller fart. Direktor hadde med tjonskapen. Skåpade, altså, ni må i det spatt kapartu, dess ni ljubistes. Så er små man tjeje sin helmen. Så er små, bjedåren. Num tjørste spia, faller mig ner. På som tjørste spia, nu sa var til vant, så er man gikk ni flammen, eller ikke din savann, har han kjent til predisaises. Jan Isi på kåren. Direktore Jan Isi på kåren. Så hun kom til dem sin. Så ikke med på oss, snett i en tann, så ikke sådd barna på ljak. Og hun kapast legg dropp på han inn. Så er som kjørste spia. Oppstået han? Fallet min ned. Oppstået? Ja. Jeg vet ikke hva sa han han. Det at den er sammenhengig. Så skal mer filionen være med djip knå, eller nettet mer, nettet kjønn, kutsatt. Ja, det består vi til, da? Det er at i lig kan jeg ikke der bort, gjennom kokoskabon med dem, myten av korset, nivet av morgenen på ni. Hva? Etter når jeg kom ned, reddet i lig, jeg må, altså, jeg skal på skår. Hva? Så la kunne min grav, traktor, alltså det... Vill du spisa? Ja, men... Traktoren tar så. Åh, som pekar sig... Kämpa, till sjuk. Kultivatoret, va? Traktoret, traktoret. Så lak, nog grat, kere. Det är stofers. Ikke på bljöke, kom på skallare. Kom nej till ftoft. Rymare, kom på skallare. Nå skal jeg sjukke, jeg skal i mannen. Kom ned til Eftoft, kom ned til Eftoft. Dømre det. Skåven kom han nå, ni grå en nypet. Åh, da er det. Kåk Eftoft. Kåp. Kjellig med at jeg vet. Etter de sine nøyden vet. Jeg skulle gå hjem til en sabba i Snarsnås. Hvor da la jeg kolaio? Kolaio, spå. Kolaio, hvor da perenja. Nå, reddet til påst, kom tjukk og jo. Epse påstet du emocionuve, kaj thove, kojte, kaj thove duft. A? Påstet, pikan ljat, kaj thove duft. Duft, kaj thove ljam drilloj, vish aske kojt. Ljam drilloj, kaj thove ishe påstet du emocionuve. Ljam drilloj, thove? Po, kur e thoj e lam drilojn, e shas kojt e porzit. Ke kojt porzit. E të pikën lët. E mun. Elhamdillahi, Rabbil Alamin, Rahmanir Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Mirë, faleminderit që na ke pranuar në intervistë shumë. Ha? Faleminderit shumë që na dha intervistë. Faleminderit Koshi edhe ju që keni ardhur. Më na kallëzue. Kë kishë na pa atë burë, në që pasharizën e zë.